jeg har lest skrivevansker og vært mye på å få bort det da. Fokusere på at jeg skal bli mer forståelig. På skolen det var veldig vanskelig å vite at jeg skulle ha karakterer og måtte opprettholde en fasade hver dag, fordi jeg likte ikke skolen. Jeg ville jo droppe ut. Så jeg har vært mye ute av klassen, så det har gjort at jeg ikke har hatt så mye venner, og ikke følt meg velkommen i klassene. De lærekandidatene jeg har, de har da gått skole til rettelagt kokkelinje på Storhamar. Og så kommer de hit og er lærlinger eller lærekandidater for å få ta et kompetansebevis. Jeg følte at de hadde ikke så store forventninger. De eneste forventningene de hadde var at jeg møtte opp og gjorde en jobb. Det var det jeg følte at de forventet. Jeg har noen regler fra start, og det er jo at de skal komme i tid, ikke komme for sent. Det er faktisk det eneste jeg forventer av dem, og der er jeg veldig streng. Jeg merker, i starten var jeg veldig kjennig et stille person som egentlig ikke vil komme frem i lyset. Så med meg her så var det mest instendig, som følte jeg fikk mer tid til å liksom, tøye med å si ifra da, om hva jeg har lyst til og hva jeg har lyst til å fortsette med. Det jeg gjør på slutten av tida de er her, når vi har jobbet oss igjennom alle utfordringer, da begynner vi å se på jobb og søke jobb. Da jeg var ferdig her, så fikk jeg jo tilbud om 60% vikariat ut 2021. Jeg takket selvfølgelig ja, og så i tillegg så har jeg fått meg en ekstra jobb på Wood Hotel. Så jeg sitter jo nå med to jobber. Nei, jeg fikk fagbrevet den 6. oktober 2020. Og nå jobber jeg, som sagt, jeg jobber på et endsenter som er et sånt storsøkken som produserer mat i alle små eldresenter her på Hamar og hjemboende. Så vi lager mye mat om dagen, 700-800 personer hver dag. Det er utrolig givende å få inn ungdommer eller andre mennesker som trenger å få litt arbeidstrening. Det må jeg si at det synes jeg mange flere bør gjøre. Det gir altså så mye mer enn det koster deg i energi for å få dem ut. Jeg tror alle mennesker klarer det. La oss si at hvis jeg ikke hadde startet her, så hadde jeg mest sannsynlig droppet av skolen og satt hjemme og spilt. Og ja, det hadde vært et null. Jeg vet ikke hva jeg har gjort hvis jeg ikke har vært her. Det er jeg ikke sikker på. Men jeg vet at med å være her, så fikk jeg muligheten til å gå flere veier. Det at jeg fikk komme hit da, har jo betydd at jeg har formet veldig mye av min fremtid. Jeg har en utdanning. Jeg har noe å gå til hverdag. Jeg har inntekt. Jeg lever livet. Jeg fikk muligheten til å vite når jeg skulle gå på skole igjen, at hvis jeg står på, så får jeg til det. Å være i en vanlig klasse er noe alle vil få oppleve også. Å få gode venner derfra, og fortsette til du når målet ditt. Alle gir opp.